fullt lys hele tiden. Alvorlige ulykker skjer ofte i mørket. Det derfor Intellilux LED Matrix frontlys forbedrer synligheten ytterligere for å gjøre nattkjøring tryggere enn noen gang. LED Matrix-systemet overlegent bedre enn Xenon halogen frontlys og oppdager gjenstander opp til 40 meter tidligere for å gi deg lengre reaksjonstid. Det lyser opp hver sving med utrolig nøyaktighet. Frontlyssystemet består av separate LED-elementer med over 350 meters rekkevidde som reagerer på landskapet på millisekunder. Hvis lyset ditt oppdager et annet kjøretøy, vil den sterke strålen automatisk senkes rundt kjøretøyet for å unngå å blende andre førere. Fordelen at du kan dra nytte av høy synlighet og en perfekt opplyst vei. Intellilux tenker selv og tilpasser frontlysene dine til din kjørestil og hastighet. Intellilux LED Matrix frontlys i Opel Astra. Se bilkjøring i et nytt lys.